Lars Berger imponerte på første skyting, fikk til sammen 6 bom, man gikk fantastiske sporet og ble Norgesmester for aller første gang. Ja, jeg synes det kjempeartig. Jeg har vunnet langrenn, og hvis det vinner skiskyting også, så var det 2 NM-gull i hver, og det jo helt sinnssykt. Bronse til Egil Gjelland, sølv til Thor Halvor Bjørnstad og kongepokal til Lars Berger, som setter mer pris på NM-gullet i skiskyting enn NM-gullet i langrenn. Men det skiskyting er klart artig, så vil jeg si. Jeg hadde ikke trodd jeg skulle klare det i år. At Lars Berger kan gå fort på ski vet vi fra før, men så var det dette med skytingen da. Så bommer han, klarer med den enda da, så kan du allikevel, nei. Åh, det var synd. Ja, men det er bra løpt allikevel, Lars. Lars Berger satte opp et supertempo på siste runden, og vant sitt første verdenscuprenn, til tross for 3 strafferunder. Det er første gangen jeg alltid den beste. Håper jeg. Jeg håper det blir artig flere ganger også. Hvordan var det? Nei, jeg fikk jobba bra i dag, og var i god form. Jeg fikk godt jam til hele langrennet, men litt rupsolt skyting kanskje, men det er helt noe heldigvis. Det ble en Berger å gratulere på Dombås i dag også, for selv om Lars Berger bommet 2 ganger, ble det en suveren seier på herrenes sprint i NM. Det var vel noe jeg drømte om når jeg hørte arrangementet kom hit, så da må jeg tenke at da må jeg være god. Skolebarna trodde nok mest på en hjemmeseier på kvinnenes sprint, men fikk se Tiril Eckhoff øverst på pallen. Dagens navn var likevel Berger, for Lars slo så å si hele Norgeseliten med et gnistrende langrenn. Jeg gikk som en skremt unge her ute, så jeg tror jeg klarte å jobbe bra. Jeg fikk bra med sekund på de andre, så jeg tror det har gått bra fort. Dette var en mann som lå nede, men som har reist seg til toppen av sigerspallen. Nei, det føles bra. Det føles som, ærlig, ganske rart, som det alltid gjør. Plutselig er han best igjen, liksom. Det kriblet på start for mannen som ble vraket fra landslaget før sesongen. Det ble 2 bom på stående skyting, men 34-åringen gikk styggfort i sporet og tok sin første verdenscupsiger siden januar 2011. 31,1 er han foran Kristoff Soman, og det var et supert langrenn, og da fikk han det halvminuttet som vi sa han skulle få. Hvordan ser du å satse sånn utenfor landslaget? Nei, det går helt fint det, ser du som. Nei, det gjør at du blir sulten etter å komme tilbake. Lars Berger jublet for gullet etter et løp med svært ujevne forhold. Nordmannen hadde tidlig startnummer og slapp det verste snøværet. Men når den sida gruppa startet, skiftet været og snøen lava ned. Nå har konkurrentene gitt gullvinneren et kallenavn. Lotto-millionær, sier de. Hva mener du med det? Nei, de er ikke som andre millionærer, antageligvis. Og her går han. Se på de stegene der. Det er ikke mange som gjør han etter. Lars Berger går inn og blir verdensmester. Jeg bare spør. Jeg spør en gang til. Jeg spør for tredje gang. Lars Berger fra Lisa. Inn der på 35-50.